Det handler om Leon Live, som går i Kråkeslottet barnehage, og der skjer det mystiske ting hver dag, sier Live. Så da må Leon og Live løse alle de mystiske tingene som skjer. Hvem har tatt den siste bolla? Dette en sak for oss! Superdetektivene! Og dette en helt ny sjanger, barnehagekrim. Så endelig så skal de aller minste, helt ned til 3 år, de skal også få lov til å se krimgåter, sånn som foreldrene har gjort veldig lenge. Og det veldig mye forskjellig i bøkene som dette basert på, men hos oss så det boller som forsvinner, og så beveger vi oss ut i skogen, og da forsvinner pølsene som skal grilles. Så det store tragedier i et barnehageliv, dette her. Jeg visste at en hund skulle komme. Og du skjønte det? Ja. Ja. Hva var det hunden gjorde da? Slikket han i fjeset og tok de pølsene. Ja. Det er kanskje litt typisk hunder å gjøre det. Jeg finner ut hvem som har pølsetrynen. Fordi det visste jeg at det kommer til å være hun. Fordi jeg så fotsporene. Hva synes dere om Leon og Live? Var de morsomme? Ja. Ja. Fordi de hadde litt ja i nesi. Jeg håper de synes det er ganske spennende. Kanskje litt skummelt. Jeg håper også at de får lyst til å løse litt krimgåter selv. I barnehagen. At de synes at det er morsomt.